Silda, når jeg kom oss et steg videre, nå var vi på etter ni par på Nordre Kringle, og nå er vi kommet på Søret. Og nå ser vi ned igjen til vårt, holdt på å si, kjære Dale. Heia Dale, gul og blå, flere mål vi venter på. Og han ler her oppe nå. Ja da. Så her er det jo en prangfull skue. Sola kom og... Se bare på fløyen og hele berget her. Nede mot Dalsdølen. Og fjellet er jo tid som så vanlig da. Atlevatn og Langevatn og Nipebu og... Forslåsengen i på. Hva er du flin av? Jeg er trøtte. Er du trøtte? Ja, det kommer seg. Koker vattnet. Og da prøver vi bort her på etter ni på. Og nå er det kringla. Og bleia. Storresten. Og her vil være en kar som... Jeg tror jeg må ha meg en sjokomolade. Oh, ja, du har en sjokomolade. Ja, det kan nok komme vel med noen av øvelse flå, ja. Ja, still alive and kicking. Hæ? Still alive and well. Still alive and well, ja. Ja, men det er bra. Yes! Røklandshesten og... Og inn igjen på strand og ned etterpå Setnes. Og her har vi da Brendeiknappen, Tidjordalsfjorden. Jeg ser ikke om det er noen på vei opp nå, da, men vi ser jo hele løypa ned i Fossevitja. Ja, sitter akkurat huset nede på Fossedalen her da. Vi skal forbi da nå snart. Ok, yes. Ha en fortsatt fin dag.